Det er veldig allsidig å spille et bredt repertoar og kan samarbeide med veldig mange forskjellige typer musikere. Hvis det er noen som trenger storband om to måneder for eksempel, så har vi som regel mulighet til det. Og det er sånn at det er heller ikke, det koster ikke all verden. Vi spiller gladelig opp for dem som har lyst til å høre på.